Vi har mye sosialminister i klubben her, ja. Med William Frøskeland i spissen. Det er så røft, vet du. Han sa, han kløpte ned tre spillere på treninga, og så sa han, nå har du joa ned folk, og når det er for sent, så må du lave her. Jeg må jo spille meg inn på laget, sånn. Ja, da må du takle 15 til, sa han. Det er en humoristisk måte å si at du er ikke i nærheten av laget, William. Jeg vet ikke om den hadde gått hjem i alle miljøer, for å si det sånn. Kjør da, Frøskelands motivasjon, rett før seriestart her. Kjæring og sefer, så må hun gå og molke. Jeg skal på pub. Det ble litt for dumt, synes jeg, han bjørt. Fingeren langt opp i rumpa til Nuri. Forbanna, mutter, blant forbanna! Jeg kommer å rive høyene bare enkelt med den. Fy til helvete, altså, drit i konsekvensen! Hei, og hjertelig velkommen skal du være til andre episode av B-laget. Mikkis, du er på plass nok en gang. Selvfølgelig er det. Frisk, rask, 0900, det er ingen hindring. Nå i dag, jeg gleder meg stort til denne podcasten her. jeg vil faktisk si at man kan forvente seg litt sikre ting i dag. Tema er andre divisjon, navnet mitt er fortsatt Jonas Scheihammer, pensjonert. Kan du kalle det andre divisjonslegende? Kan du gå god for den? Jeg vet ikke hvordan du tolker den der tenkepausen her, men andre divisjonslegende vil jeg ikke si. I hvert fall si en kort lynlegende, hvis jeg kan si det på den måten, i nyere historie. Det tror jeg du skal leve fint med. Som Olav Tråen på jobben min sier, du skal være veldig forsiktig med å bruke ordet legende. Jeg vet du bruker det om deg selv noen ganger, men om andre, vær litt roende den greia der litt, tenker jeg kanskje. Det er godt mulig det. Er godt mulig. Så Kolovski, Lysti, legender i mine øyne. Hammer, litt å gå på ennå. Jeg er helt enig. Samme typer som Moses Mava og Ola Sjelemo. Altså litt å gå på der. litt grann å gå på. Det er det ene siden av meg som rister litt på huet, Jonas. Ja, fordi du har jo fått med deg en ekte, til forskjell, A-lagsmann her du i dag. Ja, det er kanskje jeg skal introdusere han. Vi er jo ekstremt fornøyd med å ha Tom Nordli i studio. Velkommen skal du være, Tom. Jo, takk. Jeg hadde vist at programmet B-lag, så hadde jeg ikke kommet. Tom, du er jo her for at du skal snakke om vi skal snakke om andre divisjonen i dag, avdeling 1. Jeg skal i hvert fall komme med mine spådommer, det skal Jonas også. Men hvordan ser det ut i Skeid akkurat nå? Ja, det, akkurat nå er det ikke så jævlig bra. Det har vært bra hele vinter. Januar dårlig, da kom de dårlig trent. De hadde brukt egentreningsprogrammet som fyringer peisen. Men det har sett veldig bra ut i februar og mars, frem til rundt 20. mars. Så har vi slitet litt etter det, synes jeg. Tre siste treningskamper har vært heller svake, selv om resultatet har vært ok. Og så er vi litt for dårlige på trening om dagen. Mange som er forsiktige og liksom venter, er redde for å bli skadet og liksom venter på seriestart. Og det er da du blir skadet. Så for første gang i år har vi 2-3 skader og litt folk på tur på grunn av litt sykdom i familie og sånne ting. Og en som har tatt seg en liten ferie som skulle komme inn i går, men han skrev 10 dager til meg, men så fant han ut at det var cirka 10 dager, så jeg kommer om lørdagen i stedet. Så det kan hende han blir kaptein på fjerdedivisjonslaget. Ja, for det, dette forfallet, dette mannefallet, har det en sammenheng med at det nylig har blitt utførte en Nordli-test der, som jeg vet er lett å snikke seg inn av. Nei, for da var det fullt av det på Nordli-testen, bortsett fra 2 som faktisk er blant de beste, så den testen var faktisk veldig bra, så at vi er godt trent, det er jo ingen tvil om noe som lag, så for de som måtte eventuelt lure på det. Så fysikken er i orden, farten er i orden, klokskapen er verre med. La meg bare gjette, er det Jens Rungved og Hassan, eller som er de to beste? Nei, Hassan var ikke med på den, for han er en som har vært skadet. Han fikk en liten strekk, var klar igjen, og så ble han måka ned når jeg var i Belfast med landslaget. Så, ja, ikke som trener, men som NRK kom han. Så ble han måka ned mot Hønefoss, og så han og Ayub, alle sammen, har det slitt litt. Det er vel de to eneste skadene, men det har vært en del sykdom. Så når Fredrik Olavsen var syk for 7. gang i år, så neste gang så legger han inn på Ullevål. Så du prater om 2. divisjon, da jeg lovte meg selv i 1997, sist gang jeg trente et 2. divisjonslag, at jeg aldri skulle trene et 2. divisjonslag igjen. Fordi at det er jo verste divisjon å være trener i form av at det er krav som i toppfotballen, og så har alle jobb og studier ved siden av. Så,
Men når Scheid ringte i mai i fjor og Stig Mathisen ikke hadde tid til å være der lenger, så er det faktisk noe av den kuleste spillergruppa jeg har hatt i forhold til forskjellige personligheter, kultur, etnisk opprinnelse, velutdannet, ikke velutdannet, humør i garderoben og sånne ting. Vi har jo alt fra to på bibelskolen som nå spiller i Koffa da, til tre som ikke kom på treninga for de hadde ble kastet av trikken, for de hadde ikke billett. Det er ikke rart de er hurtig, da, for de har vel løft fra purken en del av disse. Men du, etter så mange år i toppfotball, ser du en viss charme med det, eller? Ja, altså for meg er fotball fotball. Altså, forskjellen er på kampdagen. Altså, ledelsesutfordringen i en type klubb som Scheid, det er jo minst like mye lærerik som i toppdivisjon. Så det er ikke noen forskjell. Det er folk, det er kjøtt og blod. Du skal få det beste ut av folk, uavhengig av bakgrunn og så videre. Så den er akkurat like, kanskje enda mer utfordrende. Du må ta mer hensyn i forhold til totalhverdagen. Men jeg prøver å stille de samme kravene som i Eliteserien. Og vi skal helst trene som et topplag når vi først er der. Vi kan ikke trene like mye. Så vi har 5 økter i uka. Så det er vel overgangen, men jeg vil jo heller at de skal prøve å tilpasse seg det jeg er vant til enn omvendt, og det er noe av vitsen med at jeg kommer da, for med 2,5 millioner i budsjett så er vi nødt til å være best på det som er gratis. De trener jo like mye som en par tippeliga-lag eller eliteserielag som trener alt for lite. Mm. Men det er 5 økter i uka pluss kamp, noen ganger 4 fellesøkter. Men du merker jo forskjell i formen. Når jeg kom til Scheid, så var det jo to av de beste som hadde 43% treningsframmøte, og de kom og gikk litt som de vil. Men ungdommen er fin. Jeg tror de tilpasser seg de kravene som til enhver tid blir stilt. Så jeg tror det er alt for lett å skylle på holdninger og spillergrupper sånn sett. Du får... de fleste er som troll deg. Du kan forme dem litt som du vil. Så det blir mye unnskyldninger på at det er ikke sånn, og det er ikke sånn. Du, jeg må bare spørre om ting. Du har jo allerede klart å shippe to mann opp til Eliteserien etter 2016-sesongen. Er det noen du vil fremheve som kan ta det steget underveis eller etter årets sesong også, i laget ditt i år? Ja, men jeg sier ikke det her, for da skjer det ikke. Da blir det noen krøller inni huet på dem i stedet for utenfor. Så det er mye talent altså da, i form av teknikk og fart, men vi er alt for langt bak i forhold til klokskap. Så vi i år, altså jeg har respekt for alle lagene i den avdelingen, for det er ingen som er skikkelig dårlig, men vi kan slå hvem som helst, men, og det har vi vist i vinter med å slå en del første divisjonslag. Fredrikstad, Ølkissa. Ja, Koffa fra fjor da, som var og tapt så vidt mot strømmen og Raufoss i dårlige kamper. Så jeg er ikke noe redd for det, men jeg er mer redd for oss selv. Det er to ting som jeg synes er utfordrende. Det er vårt eget bondnivå, klokskapsmessig. Og så er det sånn at Scheid har et merkenavn, uansett om dere oppe på T-banestasjonen på Grorud og andre steder vi protesterer på det, så har Scheid en viss historie som kan er sjela og en fordel for oss. Samtidig så er gamle pokaler, og alle prater om gamle, da er en begrensning for ny utvikling. Du gjør vel ikke, presset blir ikke akkurat mindre av at Tom Nordli kommer inn, har kommet inn dørene der? Nei, men press altså. Jeg har aldri følt press, hverken i Elitserien eller her utenifra. Det er presset på meg selv. Jeg vil vinne fotballkamper hele tiden, og jeg driter om det er i januar eller i juni eller juli eller når det er. Altså, når folk sier at ja, vi er inne i en tung treningsperiode, det er jo sikkert ikke dem du møter, for det er vel, så vidt jeg vet, så er det preseason for alle. Og det viktigste er å få til noe av det vi prøver på, så sier jeg, hvis du får til noe av det du prøver på, så håper jeg det fører til en seier en gang iblant. Så vi trener og prater mye piss, altså, i forhold til unnskyldninger og ditten og datten. Dere åpner mot Nybergsund borte neste helg, eller altså neste mandag. Jeg vil da bare gratulere NFF med det, for det er klart at når du sender da Scheid til Trysil, hvor du kan sende Hamkam eller Brumunddal, så er de veldig glad for at vi får 5,5 timer buss hjem fra Trysil, som ingen andre skal hjem fra annen påskedag, så tusen takk. Og når vi går til siste serierunde, som...
må spilles lørdag klokka ett, så kunne du ha satt alt av Finnsnes før du la inn i databrev. Jeg vet ikke om du bruker sånn pappplatte, ja, og så viske ut og sånn. For at hvis du legger inn det, så kunne du fått et nordnorsk oppgjør i siste kampen, men vi da kjører Skeid til Alta, sånn at vi flyr opp fredag og hjem søndag. Nei, vi hadde den samme der i 2015 med Jonas. Opp til Senja der, lander på en Bordefoss flyplass, var det ikke da? Det Bordefoss du vil lande på da. Herregud, jeg glad jeg tok Nei, ikke jeg var med på, skjønner, for jeg var i Frankrike da, så jeg vet ikke hvor du lander. Stemmer, jeg i hvert fall glad jeg tok mine to Sobril i høststormene oppe i Bordefoss der. Da avslutte jeg det også. Men altså, to overnattinger i nord for å spille en nå vant vi riktig nok mot Senja der oppe. Det økonomisk veldig smart også, vet du. Det katastrofe. Men annen påskedag, ja, så møter vi inn i Bersund. Tips. Hvordan ender den kampen der? Ja, okay. Sånn, det er to ting. Dere må ikke spørre meg om tips, for jeg har ikke tippet siden det var 1-2 på tippekupongen. Jeg vet ikke hvordan det fyller ut en oddskupongen, så jeg er vel så langt unna. Jeg er gal, det er mulig jeg er, men spillegal, det tror jeg ikke jeg er. Men tippe, altså Nybergsund, Elgberget, en svær elg på utsida av benken der, og 200 postkasser og spytt i våtten og klin på. Det er ikke verdens letteste serieåpning det, altså oppi der. Hvordan er gutta dine når de kommer til en sånn arena da? Ganske usexy, langt inn i skogene. Det, Mikke, du har vært på Nordre Åsen, eller? Ja, jeg har vært der. Så hvis du har vært der, så blir de fleste andre stadene rimelig sexy allikevel. Så det, akkurat det er ikke noe problem. Vi skal i hvert fall ikke lage det til et, men det er jo de tingene der som er litt uvant for meg da. Altså, jeg er jo glad i grasrota i lokalfotballen og er ofte og ser kamper, ja, på Blaker og overalt. Men det er klart at hvis du er vant til de to øverste divisjonene og elitserien og hamner på Bruvollen eller på, oppi der, så er det jo litt andre rammer da. Du er jo en av de få trenere som hva skal jeg si for noe, holder kontakt med grasrota gjennom Twitter og er aktiv på sosiale medier. Og så la du ut en melding om at der du meldte 6 lag i toppen av avdeling 1, som vi skal inn på etter hvert. Hvorfor var ikke Skeid på den lista? Nei, jeg mener helt oppriktig. Folk tror jeg driver og snakker om det, fordi at å snakke ned oss selv og så videre. Altså, det er på grunn av vår klokskap og så videre. Ja, vi kan selvsagt overraske. Jeg mener det var en kjempeprestasjon i fjor å bli nummer 3. Og det var i en avdeling som i utgangspunktet er lettere. Men vi har 20,5 år i snitt i salen. Vi har erstattet Steinbakk Olsen, Kasper Amdal, som legger opp 23 år gamle for å dra på hytta. Det kan du begynne å lure. Og så har du Jan Gunnar Solli i sin rutine. Og så har du Jonny Buduson og Bruno Leite, toppskåreren og beste midtbanespiller, som går til elitserien i Haugesund. Det har du blitt erstattet med 3 juniorer fra Vålerenga. En junior fra Fredrikstad, en junior fra Sarpsborg, en første og senior fra Reddy. Da sier det seg selv at det ikke er gjort i en halv venstresving å erstatte det. Så du erstatter rutinen i laget med enda, og rutinen i laget da, en var 35 da, men de andre var 23. Ikke sant? Og Bruno ble sett på som rutinert på 20-21. Så, ja, men jeg nevnte vel Koffa og Raufoss, som har rykket ned. Jeg nevnte Asker, jeg nevnte Grorud. Jeg nevnte vel Finnsnes, Hamkam. Det var vel dem. Og jeg mener sånn rent det jeg kjenner til laget fotballmessig og økonomisk, så bør det være laget som er der oppe. Så blir det sikkert en negativ og en positiv overraskelse, så får vi håpe at vi er den positive. Men når det er 25 i odds på Grorud, med Rolf Teigen i spissen. Nå har jo Rolf Teigen, da, som er en overintelligent mann, erklært at han, hørte jeg her nå, at han er utlært. Han har ikke mer å gå på. Nei, så nå har han begynt å studere amerikansk fotball, så da kan han. Jeg hører at de nå spiller 3-2-4-1. Ja, du snakket om det i fjor da. Så da ligner det mye på å kaste en påse med nonstop i taktikk-tavla. Ja. Men han er jo, så vi spiller og greier å ta til seg, for han er jo en klok teoretiker. Ja. Men de sier jo hvert år, og Rolf sier det, at de er det beste laget.
Og alle spillere som var i møte med dem og oss, så sier nå at de er bedre enn oss. Men sist jeg kikket på tabellen, så tror jeg vi var en plass høyere enn Grorud i fjor. Det er korrekt. Nordlys lille stikk til Teigen der. Det er jo herlig når det blir litt temperatur i andre ja, ja, altså. Men det er jo ingen tvil om at det er en viss nerve der, uavhengig av både deg og Rolf Teigen, mellom Grorud og Scheid. Men det har jo med at det er en del spillere som har gått fra Scheid og vi andre, eller direkte til Grorud. Og det er en del folk der som er misfornøyde med hvordan man har blitt behandlet før i Scheid og så i gammel historie og sånn. Og det er mye gode spillere der, for å være seriøs, og det er en god trener. Så jeg mener jo at de er en av opprykksfavoritter, men det irriterer meg at det alltid skader en eller annen jævla unnskyldning for hvorfor de ikke får det til. Det er liksom at det er en slag som er skader, en slag som er gule kort. Det går faktisk an å gjøre noe med skader, i hvert fall noen av dem. Men det går i hvert fall an å gjøre noe med disiplin og kort da. Mm. Så. Skittent lag på Østsiden der, Grorud? Nei, ikke skittent, men altså, de har jo temperatur, og de har jo noen assistenttrenere og sånn som fyrer opp litt og så videre. Mm. Så det, jeg var jo bare med en på en kamp i fjor, ja, da var jo noen opprykkade ryke, og nest siste serierunde, for den første så var jeg i Frankrike og kommenterte EM. Så, gikk en kule varm på linja da? Ja, han er Mankovic, han var kruttig, han. Nei, jeg er ikke uenig. Han ble skuffet for at jeg var så rolig, men det er klart at de irriterer litt da, når du kommer og skal spille sånn Obos-kamp, det er jo sponsor for begge laga. Og vi hadde sånn der duel med Jan Gunnar Solli og Slorby, eller hvem det var, en eller annen, oppå der uka før, og kommer opp der, og jeg snakker liksom med han daglig lederen og opptagen, og så sier jeg, så fint dere har fått dere åpnet ny kunnskapsbad, og hvorfor får det, dere det, ikke vi? Så greier han å si da, for at vi spiller en finere fotball, ikke sant? Så de er litt høye på seg selv da, sånn sett. Ja. Og når det da kommer dit, og alle spiller da, og jeg må betale det for å parke det, i en kamp du selv skal spille, da er tonen satt. Da gikk, gikk gardina, altså. Da gikk du kan da gjette om jeg betalte. Det tror jeg ikke. Det var ikke for at jeg ikke er rå, men det er prinsipp. Men det er liksom, nå snakker vi jo sånn at jeg er ikke noe bitter og sur, altså jeg mener at dette er litt sånn det må være. Hvis du skal få litt fyr på andre versjoner av avdelingen og sånn, så må det jo være sånn. Og jeg tror at hvis de tror at de syker ut meg med å dra noen meldinger, så har jeg vel vært med såpass lenge i det game her at det er ikke så mye som biter. Det er korrekt. Mikke, så jeg tenker oss jo opp en tur. Vi er på Dråsen i løpet av sesongen her. Og nye seter nå, nye seter nå på tribunen. Deilig. Det blir lydelig. Ny sponsor også. I går, ja, jeg så det. Røne og Selmer, så ja, og kjempemessig da, hvor mye cash inn i kassa er det da? Nå, nå øker vi vel fra 2,4 til 2,5 da. Nei, mer enn 100 000 eller? Vet faktisk ikke, jeg har litt andre ting å tenke på. Jeg så en meget godt fornøyd Tom Nordli på det bildet der, så hvis folk vil se det bildet av en happy Tom og en ny sponsor, så kan det gå inn på Scheid sin Twitter-profil vel? Kanskje Nordli også har vært ute med en liten retweet der? Nei, jeg har ikke det, jeg har ikke det. Jeg visste ikke at det lå det, men jeg vet at jeg var med på bildet, så da våkna jeg. Nordli inn der, retweetet litt av Scheid. Det er litt kø, altså, men å snakke, for å snakke om Rune og Selmer da, så har ikke jeg noe forhold til Ford fra før og sånn, men altså, jeg vet jo at det er en ærverdig, tradisjonsrik bedrift som har vært i årsvis. Sånn sett så er jo verdiene det vi står for, og det vi står for i Scheid, det er også en tradisjonsrik klubb. Og dem nå skal nå ut av en stor målgruppe, og er det noe Scheid der, så er det at de når ut bredde i folket, både i statusposisjon og hvor de kommer fra, og så videre. Så det er verdiene er vel likere, det er vel mer i det. Sponsing på den størrelsen som firma bryr seg om mer enn at de skal få, begge parter skal få en utrolig mye kroner. Da. Ja. Jonas, jeg tror vi må be Lybekk legge på en program med innholdet produktplassering. Ja, faktisk. Norsk presseetikk. sa han fra VG. kan jeg få topp tre spillere i avdelingen din som du gjerne skulle sett i Scheid? Og vet du, altså jeg har, det er flaut å si det, altså, men enkelt, altså jeg har oversikt. Jeg bryr meg om hvordan laget angriper og forsvarer seg. Mikke, jeg kjenner enkeltspillere mye bedre i andre sånn enn meg. Altså hadde du spurt meg i Elitserien sånn, har jeg mye mer oversikt enn det. Og det har med at jeg har ikke vært i en divisjon mer enn et lite trekvart år. Ja. Så jeg vet mye om laget, hvordan de opptrer, men altså enkeltspillere vet jeg mindre om, og bryr meg mindre om, for at jeg vet at jeg har ikke noe lommebok til å begynne å hente dem likevel, altså, så jeg fokuserer på det. Så.
Og så har jeg ikke lyst til å rangere noe, om jeg hadde eventuelt visst litt mer enn jeg sier nå, så har jeg ikke lyst til å rangere det nå. Men jeg ser, og jeg, når jeg ser kamper, våre egne, så er jeg ekstremt lite opptatt av, jeg kan se at vi må stoppe han for det er han og sånn, men jeg vet nødvendigvis ikke hvem det er, eller hvor han kommer fra, hvor han har spilt og så videre. Jeg bryr meg ikke så mye om det egentlig. Du setter ikke frimerke? Nei, det er sjelden, ja. Mm. Mikkis, du som har litt bedre oversikt, er det tre spillere Tom Nordli kunne og burde, hvis Scheid hadde hatt økonomi til det? Ja, det, han har jo hentet hopet nå, som han bedyrer skal bli en nye Steinbach Olsen. Viktig signering i sentrallinjen her til Scheid. Ikke avbryt meg helt enda. men hvis vi kan dele tredjeplassen på, mellom to spillere, så er det uten tvil Kristoffer Dahl eller Stian Sortevik. Synes de har vært altså det lille jeg har sett Koffa i preseason, synes jeg de har vært litt sånn off. Dahl er vel litt mer opptatt av hva han skriver på Twitter om dagen enn hva han leverer på banen. Men det er jo, det var vel kanskje Lybekk eller en eller annen med Koffa tilknytning som jeg snakket med det om, og håpet er vel at Koffa-maskineriet skal våkne skikkelig når serien begynner. Og de to kommer til å være helt avgjørende for om det blir bra. Så hvis jeg kan dele tredjeplassen mellom de to, så gjør jeg veldig gjerne det. Altså to fine fyrer, to veldig bra spillere. Men jeg er litt usikker på hvor sultne de er, og jeg tror de er litt på vei ned. Ja. Ja, men fy fader, du skal se, det smeller i taklingene fra Sortevik og Dahl her når de jenter under åsen. Nå er vel ikke Kristoffer Dahl den største taklingsspilleren uansett. Neida. Så det tror jeg vi skal... Men altså, det blir litt feil å dømme ut fra den ene kampen vi vant 3-0, for da var både Koffa og de møkt dårlig. Men jeg har stor respekt for dem, men jeg sier bare at jeg er litt usikker på hvor sultne de er, da. Som er rykkende en divisjon og så videre. Du sa selv at man er mer opptatt av Twitter om det enn det, så... Han er god der da, han er god på Twitter. Det skal han ha for, det skal han ha for. Så det er vel kanskje derfor han har fått litt motivasjon av å være på sosiale medier. Så du begynte, Mikkel, du, ja. Bare for å avbryte deg, du snakket om tredjeplassen. Jeg spurte ikke om noe tredjeplass, jeg spurte om tre spillere. Ja, tre spillere, ja, men jeg skal rangere. Ja, men da tolker jeg at den skal komme av 3-2-1. Ja, ok. 3-2-1, du skjønte ikke det, eller? Det er oppe i ringa her. På ti, det er tidlig for hammeren, som det går rykter om, var på et heidundrande skalas for to dager siden. Jeg prøvde å kommunisere med den da, på Josefina Awards, jeg som kjører bil. Ja. Så... Det gikk sånn. Det gikk sånn tålig greit, eller ikke greit? Det var ikke så ille. Nei, han hadde liksom ikke tålmodighet. Han stilte et spørsmål, og når jeg svarte, så han orket ikke høre hele svaret. Liksom. Rett ned i begerskjeen. Jeg skulle jo bort i Nordlinn der i halvettdraget, fant jeg ut, og gjøre litt research og planlegge litt. Det husker jeg ikke så mye av det dagen etter. Det sitter i hvert fall i da, kjære lyttere. Ja. To dager etter, det er jo ganske størselig og mangel på rutine. Ja, da har vi altså i hvert fall en del tredjeplass. Får jeg nummer to og en også? Ja, begge er offensive spillere. Jeg er veldig svak for, ja, det er mulig folk synes at jeg overdriver voldsomt nå, men han Vegard Bråten i Alta, toppspissen deres, synes jeg er... Nå blir rystet på hodet på å si her. Nei, men Vegard Bråten synes jeg er en god spiss, og jeg skal begrunne det. Jeg synes han er god feilvent. Jeg synes han er utrolig god rettvent i boksen. Han har tungt skudd, han er god på hodet, og toppspiden hans etter cirka 10-12-13 meter, den er bra. Og skal jeg si hvem han... Altså, jeg skal ikke sammenligne med noen... Eller, jeg kommer til å gjøre det. Og det høres sikkert helt dust ut. Ikke unnskyld, jeg bare kom med det. Jeg skal komme med det. Og Robert Lewandowski. Ja. Nei, nesten. Poenget mitt er at på det nivået der, så har han kvaliteter som minner litt om det Robert Lewandowski... Kom til poenget her, parken går et 11-0-4. En av mine svakheter er at jeg dessverre må gå litt for ofte rundt grøten. Men jeg mener at det er, hvis vi skal overføre noe fra tysk Bundesliga til norsk andredivisjon, og kvaliteten. Nå er ansiktet ditt om Nordli godt plantet i venstre hånda hans her. Men nå har jeg møtt han Vegard Bråten når han har spilt i Alta før. Det gjør han nå, spilt i Bodø/Glimt, og spilt i, hvordan har han vært? Ulkisa var den din, eller Høyre? Nei, det var broren hans. Ja, ja. Men han er god feilvent.
men du må være rettvenn for å score mål. Han sier han har toppspeed, det totalt feil. Han ikke rask i det hele tatt, men han har et tung skudd, og han en målskårer. Men han, kan, han en sånn type du må ikke synes bortsett fra oppspillspunkt i hele kampen omtrent. Og så, men jeg hadde ikke byttet bort Vegard Bråten med David Tavakoli eller Erik Stafford. Så... Ja. Tresmaker, jeg var på Bråten i skjerm. Så var siste mann, Ole? Siste mann, den aller beste spilleren i den aller beste spilleren i mine øyne før det hele braker løs. Jeg kjenner hvis noen spillere likevel, det merker jeg. Det gjør det, ja. Det gjør det. Aller siste spilleren er, og det her er før sesongen begynner, da må jeg bare undersøke det. Jeg har ikke sett Grorud i hele år, men jeg er utrolig svak for Mesut Khan i Grorud. Han synes jeg er... kanskje han er utrolig sterk kontringsspiller. Han er god på små flater i etablert når han spiss Grorud, eller kant da. Han spiller med spiss i en toer helt i front. Sammen med Sjala? Nei, det har variert veldig. Sjala var mye skadet i fjor, og med Fisnik spilte litt der, fremme sammen. Nå er vel broren tilbake også, Fittim har signert for... Fittim er tilbake, så vi skal komme tilbake til det i tipset mitt, hvor sterk lag Grorud har. Men Mesut Khan er en utrolig god spiller. Rettvendt på mål, på små flater, på store flater. Nesten umulig for forsvarsspillere å holde følge med. Og blir han ikke tellende, så skaffer han faste situasjoner på grunn av at han blir tatt. Han er jo, for stopperne må det være ekstremt ekkelt å møte, fordi at du blir enten parkert mot han, ta kortet, det røde gule. Han ble året spillet i Grorud før, mange skårte nå. Jeg lurer på om han var oppe, jeg litt usikker på det faktisk, om det var oppe i 15-16. 15-16. Altså, jeg har bare sett den, jeg så det mot Kjelsås sammen med deg for øvrig. Bra spiller, kjenner han for dårlig, men ble i året spiller og var ganske bra mot oss. Det er klart at de har enormt mye ferdighet i mange spillere der. Og de er leie å spille imot, og Teigen for å være seriøs er jo taktisk klok og... Som jeg ikke liker at han sier vi skal outsmarte de andre lagene som er så små irritert, for det høres ut som vi andre er helt analfabeter. Ja. Men de har kvaliteter på trenerbenken og på laget, så jeg mener, for å være seriøs, så mener jeg at det er en av de som burde kjempe om de to plassene for opprykk og kvalik. Og så får vi se. Mm. Og så må vi bare si at i forbindelse med det outsmarte uttrykket, så er det jo, når man vet at fotball handler om så veldig mye annet enn det du setter opp på taktiktavla før kamp. Så jeg har et uttrykk fra min kjære gamle avdøde mentor Frank Beck. Det er bedre bra gjort enn bra sagt. Akkurat, den får vi tyggelig på til neste sending. Det er ord for dagen faktisk. Det er ord for dagen. Stalltipset fra ekspertpanelet her, altså at Grorud blir en spennende lag å følge med på i år, og kan fort være med å kjempe i toppen. Men et lite sånn råd da, til alle mennesker, meg selv og alle andre, så er det jo en ting nå, det er bedre å gjøre de rette tingene enn å gjøre tingene riktig. Ja. Det er så sykler ikke jeg Trondheim Oslo hvis jeg ikke har noe Oslo å gjøre. Ja. Det går jo fly til og med. Mange år på skolebenken må du ha for å forstå det uttrykket der. Nei, men altså, det er bedre å gjøre de riktige tingene. Altså, valget er... Det er ikke, hjelper ikke å slå en strak, benydelig ristpasning hvis du treffer fjerde rad på sittetribben. Nei. Altså, valget er viktig. Ikke sant? Ja. Og så kommer utførelsen. Ja. Så det er bedre å gjøre de riktige tingene enn å gjøre tingene riktig. Det er ikke noe vis å slå en bra passning til feil spiller. En bra teknisk passning. Er du med nå? Du sitter på høyskolen i Aksjøs, og du påstår ikke lov på gamle Skaus Brygger. Men hvis dere må tenke over det uttrykket da, så er det vel og bra. For du sier egentlig innmari mye bedre bra gjort enn bra sagt. Så da må du gjøre ting, ikke bare prate. Og det er bedre å gjøre de riktige tingene enn å gjøre tingene riktig. Altså hvis du velger å gjøre feil ting, men utfører de feil tingene veldig bra, det hjelper ikke så mye. Nei. Så en ting, intelligens uten klokskap, er av liten verdi. Hilsen Jan Vincent Johansen. Ok. Jan Vincent Johansen, hvem er det? Radiumhospitalet. Ja. Gamle direktøren der. Ok. Har skrevet en bok som heter Kunsten å leve. Bla litt i den, Mikke. Det skal du. Andre divisjon, avdeling 1, Mikk. Hvem går ned? Det er veldig lite dristig å på en måte skulle si at Nybergsund som Tom møter i første seriekamp går ned sammen med Brumunddal, og det handler egentlig mest om at
det virker ikke som at det har kommet særlig mye forsterkninger inn der. Og på en tredje siste plass så skal jeg faktisk si at jeg tror at Vålinga 2 havner. Rett og slett fordi at, ja, de hadde en sterk sesong i fjor der de berget plassen som ett av to andre lag, så vidt jeg har skjønt det. Er det Odd 2 tror jeg også beholdt plassen. Det er riktig. De tre tror jeg går ned, det er det ingen tvil om. Kjelsås er jo, hvis du går rundt på tribunene i Oslo-fotballen i løpet av vinteren, så vil jo de aller fleste kunne slå fast at Kjelsås har et ganske mye gråere lag enn det de har hatt tidligere. Men de kommer til å spille mer kynisk Stig Mathisen-fotball. De er gode i forsvar, og de kommer til å slippe inn lite mål. Så jeg tror ikke det blir noe topplag, men det blir vanskelig å slå. Jeg tror at hvis folk ser på papiret, så er det kanskje noen som vil ha sagt at kanskje Kjelsås skal være helt der nede også. Tror jeg faktisk. Jeg synes at Valid Idrissi er jo en ok signering det. Magnus Åsarud må levere enormt med målpoeng. Han er kanskje deres aller viktigste spiller offensivt, og så har de disse to stopperne da, som er helt enorme på å ta ut i boks, god til å forsvare seg begge veier. Og så er jeg litt usikker på keepersituasjonen, men han Sivertsen har sett bra ut i vinter. Tom Nordli har jo lansert sine 6 beste. Jeg er ikke helt uenig, men jeg setter i hvert fall opp i en, jeg tør i hvert fall å sette opp i en ordentlig rekkefølge. Asker er laget jeg tror faktisk går rett opp. Har enorm bredde til en lang sesong, og har mange topper i den bredden. Jeg personlig synes de har veldig fin balanse. Sokolovski som en meget rutinert midtbanemann er god på det nivået her. Og så synes jeg at de har bra fart på topp, og folk som kommer til å avgjøre kampene for dem. Andreplass da, som vi har da konkludert med, betyr, innebærer en eller annen form for mellomkvalik til en bare så det lytter har klart for seg på det. Jeg tar over her nå, Annike. Nummer to møter nummer to i andre avdelingen, ja. Vinneren der møter tredje siste lag i Obos-ligaen. Riktig. Til to oppgjør eller på bortebane bare? Det er to oppgjør, ja. I den første kampen. Det er jeg ikke sikker på faktisk, men jeg tror den mot tredje siste laget i Obos er hjemme og borte, ja, tror jeg. Ja. Ja. Nettopp. Takk for det, Tom. Ja. Og den plassen her, den tror jeg faktisk jeg skal skippe over til Rolf Teigen og hans mannskap i Grorud. Må bare få si det, jeg var på tribunen på en ikke alt for hyggelig senvinterkveld på Heming, der jeg møtte en mann fra Grorud. Han kunne fortelle at De går nye veier i år, spiller 3-2-4-1, og jeg tror rett og slett det handler om at de tilpasser formasjonen til et ellevilt offensivt arsenal som de har i år. Det er jo også defensiv hensyn dette, Mikkel, for det de kommer til å gjøre da er å spille med en smal firer på midten foran de to, for de ønsker å overfolke sentralt i bånden, både offensivt og defensivt. Faisal Ahmed, Moa Manin på de to dype der. Faisal Dahir. Får vi se hva vi gjør med dette da. Aske rett opp her og Strømmen rett opp i Obos. Ja, det er. Og Bærum foran Raufoss, det er knallhart det. I'm a gambler. Ja. Det er jo tydelig at Mikkes er godt forberedt her da, så det er på en måte ikke, jeg blir ikke overrasket om ikke alle disse tipsene går inn. Kjør da forberedelser, Tom, kort oppsummert, du er ikke så glad i Jette, men du har meldt Grorud opp i toppen der. Nevn tre lag da, som vi har med å kjempe i toppen. Så skal vi slippe å gi deg den direkte spådommen. HamKam, Raufoss, Grorud. Og nedgår. Jeg har ikke lyst til å tippe ned, men de jeg nevnte tror jeg får det tøft, men det blir sikkert en positiv overraskelse der også. Ja. Vi kan hamne der vi også, hvis vi driver og kåler sånn som vi holder på nå om dagen. For å gå litt videre, så skal vi se kjapt på andre divisjon, avdeling 2. Hva er din tanke rundt det? Hvis du hadde havnet i den avdelingen der, ville du følt deg, ville du vært en lykkeligere mann? Er det dårligere nivå i den avdelingen der? Jeg vet ikke, men altså, sånn som vi har vært i Skeid da, som var veldig gode mot lag utenfor Oslo-regionen i fjor, så tror jeg kanskje det hadde passet oss litt bedre, fordi at ikke motstandere hadde kjent oss så godt, tror jeg, og det lå ikke all det der prestisjegreiene. Jeg tror på en måte at vi kan ødelegge litt for hverandre med mye uavgjort og sånn, ja. Disse Oslo-lagene. Sånn sett hadde det vært bedre, tror jeg, men reisemessig og
derbymessig og interessemessig, så er det best med en avdeling man er i. Men skal man, hvis man snakker om å bli et Obos-ligalag i løpet av noen sesonger, så må det jo være såpass bra at det ikke blir avhengig av hvilken avdeling det er i. Da rykker du ned igjen allikevel, så det er ikke noe vits å rykke opp. Tom er jo veldig opptatt av det her, hva derbyene gjør med seg da, så jeg bare sender ballen videre til Tom og sier at her gjelder det bare å levere som trener. For det bør være den minste jobb å motivere folk til. Mikke setter press på deg nå. Nei, men altså, ja, men altså, det er ikke noe, hør her nå, dette er viktig, fordi du trenger jo ikke motivere folk til derby. Altså, mot lag alle forventer at du skal slå, så må du være motivator. Mot lag, store oppgjør, nerver, lokalt og alt, så handler det ikke om å motivere, for det handler om å finne det rette spenningsnivå. Så du prater kanskje mer taktikk mot sånne lag, mens du prater guts, motivasjon mot lag alle forventer at du skal slå. Det er jo inngangen min som trener da. Og nå er vi inne på psykologiske og pedagogiske ting her, og det tror jeg du må krype litt inn i hjernen til denne spillere, og hos noen er det bedre plass å krype inn i en annen. Vi har jo i den avdelingen Bryne, Hødd, Hønefoss, Notodden, Vindbjart og Fram, for å nevne noen, Egersund, som kan være med å kjempe i toppen. Ja, hvis du ser på budsjettet til Egersund, så er det spinnvilt, ja. og sånn sett, men det er klart Bryne. Hva er det ligger på? Jeg er ikke sikker, men jeg spiller der, får jo 30.000 oppover for å spille der, liksom, altså. Da har jeg en hel stall, ja. så dem har mye, men det er klart Hødd der med de tradisjonene de har, Bryne, som ikke har vært på det ene nivå på lenge. Det er klart at der er det litt mer toppfotball i vegga, så det er Odd 2, det er mye bra laget der sånn sett da. Men jeg tror det er mer laget der som spiller en litt mer åpen type fotball da. At det ikke blir så tilknept som det blir i disse derbyoppgjørene. Bortsett fra Vindbjart da, det er jo ekstremt risikofylt, og på toppnivå dem så er det jo helt sykt bra. Altså, har jo en spiss der som goller 25 pluss hvert år også, Øyvind Gaustad. Ja, vi hadde jo i fjor vi faktisk Budesson på 21 og Tavakoli på 20. Ja. Og Tavakoli var 4 eller 5 kamper han ikke var med. Ja. En på kort, men på grunn av jobb og masse kok. Og Budesson sto bare over en, og han skårte 3 på straffe, Tavakoli. Men, helt vilt å ha to. Så det er 41 mål der, og 7 på 7. Han fikk jo, Moss fikk et par mål som egentlig Bruno skårte, så det var vel 7-8 mål da. Så vi har jo mistet på en måte en 30 goller da, i de to spillere, som vi må ikke ha sjans til å fordele på enkeltspillere, men som vi er nødt til å fordele ut på kollektivet. Så jeg mener at vi defensivt er litt bedre i år, men jeg mener at vi kanskje er mer avhengig av kollektiv og offensivt. I fjor så kunne vi på en måte plutselig, Budesson hadde jo evnen til både være hurtig og klinisk i avslutning, og det er en sjelden kombinasjon på det nivået der. Han kommer inn nå i første elitseriekampen også. Han gjorde det? Ja. Bruna skada, eller? Bruna skada var jo fast i laget, spilt annen kamp, kant og sentralt i 4-4-2 i Haugesund, så de er jo fornøyde med gutta, og spesielt Bruno faktisk. Så det er jo ganske ille at Vålerenga og Lillestrøm, som er i nærheten, ikke plukker opp i hvert fall Bruno. For han hadde spilt på begge de lagene der. Garantert. Ja. Mikkis, du som er andredivisjons far, omtalt som deg selv som det, du har vel kanskje litt oversikt over avdeling 2 også. Har vi noen ekspertmeninger der? Altså, jeg må innrømme at jeg følger ikke så nøye med på det som skjer i den avdelingen, men Notodden var jo sterk i fjor. Hva de har fått av tilførsel i år, det er litt usikker på. Altså, den blir bra. De har fått Eirik Midtgarden i tillegg, som er en potet var i Mjøndalen, tidligere Odd. Så det er klart, du har Hødd der, du har Bryne der, du har Notodden der, du har Vindbjart, Odd 2. Hva er det du har for noe mer? Nardo er vel et lag som også har forsterket seg ganske kraftig, så vidt jeg har skjønt. Jeg tror ikke de trønderlagene der når opp mot det. Fram Larvik også, ganske sterke økonomisk. Ja, men er Belsvik coach der? Ja, og dem kjenner jeg litt til. Nå har vi mistet Naglestad, og han er den andre stopperen. Så tror jeg han som trente med oss, som ikke vi hadde råd til, Lasse Sidris, er vel der. Det var jo stor forskjell på Fram Larvik med og uten han i fjor. Han kommer fra Hamka midt i sesongen. Så dem,
alltid forventninger, men den pleier jo å koke det til litt grann. Mm. Jeg har ikke noe særlig godt tips der, men Tom er vel inne på de aller fleste. Bryne kanskje aller mest som... Og Hødd da, som var i kvalik for et par år siden, plutselig Hans-Erik Eriksen, den gamle trener, måtte jo gå derfra, og den myrka ned, altså. Det var jo den store skrellen i fjor. Ja. Hvem er det de hadde hentet nå fra, som var ganske... Hødd? Ja. De to, leide to fra Bryne, eller kanskje de kjøpte dem også, Breimyr-brødrene. Men så mistet de vel Schrut da? Ja, Schrut og Skjølstad har gått til Kongsvinger. Hans-Erik har tatt med seg han. Ja, men Schrut, de var jo spilt jo elitserie nå her, ja. Ja. Schrut tilbød seg visst nok å spille på minstelønn for Viking, bare for å få muligheten, for Viking har jo ikke økonomi, men... Minstelønn i Viking, det er bedre enn i Hødde, vet du, så det går fint. Det er faen meg, det er rødt kort! Han er gult kort fra før, han skal rett ut. Jeg tror dommeren tør å gjøre det. Nei, selvfølgelig ikke. Jeg lurer på, vi har en spalte her som heter Ukens forfall. Der var Mikke sterk forrige gang, fortalte om Victor Johansen som hadde blitt bitt av en unge i barnehagen og ikke kunne komme på trening. Kan jeg bare si en ting? Han hadde for øvrig hørt den podcasten og sendte meg en melding rett etter og sa det var faktisk sant, altså. Så samvittighetsfull er han, og han men da kan jeg røpe navn, altså, med mange gode forfall, altså. Ja, men her er det bare en navn. Ja, nei, ja, altså, nei, men da... Det broadcastes ikke til hele nasjonen, nei, her, Tom. Nei, men altså, når du... Første uka jeg trente Scheid, så er en av de viktigste spillere, kan ikke trene siste treninga før første kamp mot Alta, når man 4-2, for han skulle kjøre foreldrene sine til Gardermoen. Og jeg sa, her har du 140 kroner til flytoget. Du kommer i morgen. Gjorde han det? Ja, og som tok bare faren din da. Hils da. Ja, de hilser, men de er forbanna. Eller forfallet fra Andreas Nordheim. Junioren er fint da. Han, jeg kan ikke komme for vi pusser opp huset. Så vi har, jeg har ikke noe sted å bo, så jeg må bo på hytta. Han kunne for eksempel bodde hos en kompis denne uka. Det er junior i Scheid. Ja, han er i avstand, og det er fantastiske forfall. Og... Du har vel et par andre der, liksom, jobbrelatert til gutta dine? Jeg skal på kurs. Bilal, jeg skal på kurs. Ja, hvor går du på kurs, ja? Nei, jeg skal bli rampagent. Jeg visste at det var ramp, men ikke agent. Det er sånn bagasjen på Gardermoen. Så vi hadde en passningsøvelse som gikk mot høyre. Og så skulle vi ta mot venstre, og da kladder det litt for Sølli og han som jobber på Gardermoen. Så sier jeg, hvis bagasjebåndet går andre veien på Gardermoen, stokker det seg da, gutter. Heretter kjenner jeg bare håndbagasje. Litt fornærmet Bilal, eller? Nei, gutta er jo humor. Vi kødder med hverandre hele tiden. Så det er fantastiske forfall. Og David Hickson hadde jo en, at han skal jo, er jo Ghana nå, dessverre på grunn av en bortgang i familien. Men han måtte jo ta vaksine da. Så han ringte til meg og sa at han kunne komme, for han var litt stiv i armen. Så sa jeg at du skal slippe å ta innkast, vi ses 16:30. Han trente hele økta, var meget god. Så det er helt fantastisk hva man klarer å få til. Eller de tre da som ikke kom på trening fordi at de ble kastet av trikken. Ja, hvorfor det? Fordi vi hadde ikke billett. Så vi har noen på pallen her, tror jeg. Hva tenker du når du får en sånn SMS? Nei, men altså, du har to valg, enten blir forbannet, eller så må du bare le, for det er jo tragikomisk, ikke sant? Altså, det er jo sånne ting du jobber med, de holdninger rundt deg, det viser jo bare hva de har vært vant til å få til. Mm. I fjor så var jo, altså i tre av fjerde så har jo folk ferie når serien er ferie. Jeg hadde jo folk som, nei, da var han på ferie, og da var han på ferie. Det hadde fått lov av noen før, da. Så liksom folk kom da og da, ikke sant? Altså det kokte jo på meg da, så det er jo holdninger jeg ikke er i nærheten å være vant til, ikke sant? Altså dette må du være god på hvis du skal ha sjanse til å rykke opp med lite penger da. Du må være god på treningsprogrammet, det innholdet og det som er gratis, ikke sant? Hva er det sykeste forfallet du har fått på øverste eller neste øverste nivå da? Nei, det har vært stort sett ikke noe forfall. Jeg kan ikke huske, det er liksom jobben din. Men jeg mener at dette er jobben dem, så altså, noen av dem har i hvert fall litt godtgjørelse, noen av dem. Altså. Mm. Men fordi om det er gratis, da,
enten du er dugnadsarbeider i en klubb, så sier vi må være forsiktig med han, for han har vært der lenge. Du sier jo ikke ja til å gjøre en dårlig jobb for dem det er gratis. Nei. Hvis du ikke har den indre driven og motivasjon til å holde på, så får du heller være rampagent da, på hele tiden. Ja, men altså... Ja, det er ganske hardt å stå av en trening med stiv arm. Så. Det er spesielt. Men jeg er jo sånn... Men han Billal var fin da, for at jeg, det viser at det bare lurt meg da, for at han Billal, jeg kødda så fælt med han at han var på kurs da. Og så skulle han på jobbintervju. Og det var klokka to, så han visste ikke om han rakk treninga halv fem. Så sa jeg at jeg tror ikke intervju med deg tar fila. Han var på treninga. Men så visker han til meg, Billa var fin, og så visker han til meg at Sølli, han kom for sent i dag, han har vært på kurs. Spør hvor han var på kurs. Dette har han jo diktet, da. Jeg trodde jo på det. Nei. Og så er spilleren noe med, Sølli, da. Hvor har du vært på kurs, da? 7-11? Ja, hva er du her? Nei, jeg er låsansvarlig på natta. Jeg har jo 3000 i risikotillegg da, sier jeg. Hvor, hvilken avdeling da? Grønland, sånn. Så gutta har selvhørende og humor da, ikke sant? Altså, så det er fantastisk sånn sett. Så det er mye fleip i garderoben. Og nå er det jo, jeg har jo dyp respekt for religion, og det er derfor kan jeg tulle med det. Men altså, jeg er ikke noe tvil om at når jeg er fotballspiller og er i Ramadan, så har jeg hatt spillere før, altså Moa, hadde ikke jeg det med Moa i Vålinga, hadde kallet Moel i Lillestrøm. De får jo utsatte noe av yrket sitt på grunn av særskilt yrke. Og så mener gutta ikke dette er yrket da. Og det er klart at skal vi rykke opp, kan vi ikke ha 7 i elveren. Vi er ikke Mille Grorud som i en hele slutten av mai og juni har det her og midt på sommeren hvor du på en måte er mørkt klokka 11 om kvelden. Så jeg sa vel at jeg kan bare ett bud, du skal ikke andre gutter enn meg. Men jeg gikk ikke med på den, og jeg mente de skulle dra på gardina, så det ble mørkt når vi spiste. Men dette er i respekt, altså ikke jeg får noen på døra her nå. Men jeg hadde ett forslag i år da, som var ganske bra. Det var at han keepertreneren var enda mer røslig enn meg da, så jeg sa at i år tar Rob og jeg, tar Ramadan for dere, så går vi ned og så kan dere ta rett til sesongen. Men det viser litt av jargongen da, i Scheid, altså der er det takhøyde og selvironi og humor i garderoben, og så dette her er, tror det er noe styrken vår, altså hvor folk tar seg selv uhøytydelig, by på seg selv, og vi ler masse, og så jobber man mye med at når man knipser i fingeren, så er det alvor på en måte. Ja. Så vi har mye sosialminister i klubben her, ja. Med William Frøskeland i spissen. Altså, det er så røft, vet du. Han sa, han kløpte ned tre spillere på treninger, og så sa han, nå har du joa ned folk, og når det er for sent, så må du lave her. Jeg må jo spille meg inn på laget, sånn. Ja, da må du takle 15 til, sa han. Det er en humoristisk måte å si at du er ikke i nærheten av laget, William. Ja. Jeg vet ikke om den hadde gått hjem i alle miljøer, for å si det sånn. Kjør da, Frøskelands motivasjon, rett før seriestart her. Men en fantastisk fyr, og fotballforståelsesmessig, han er jo lang da, og litt ukunnig, men fotballforståelsesmessig og sosialt sett enormt viktig i gruppa. Mm. Vi har fått inn noen spørsmål fra lesere, som vi tenkte å stille deg, Tom. Ja. Først er det Even, som vil ha... Lesere eller lyttere? Lyttere og lesere, vi er multimediale, så vi er overalt. Her er vi på alle plattformer, alle de her liksom plattformer. Egen plussutgave også. Ja. Even lurer på, han vil ha navnet på den lateste, tørsteste og mest undervurderte spilleren du har trent opp gjennom året. Lateste? Ja, lateste. Har du hatt Bernt Hulsker eller? Nei, tørsteste, jeg vil ikke nevne navn, men altså, vi hadde en gjeng i Lillestrøm når vi tross alt var cupmester og alt, og året etter vi hadde vært med i klassefesten med Dan Børge Akerø, cupmester mot seriemester Brann og vi, og så fikk de lov til å feste da den dagen på vinteren her på smuget. Når jeg kommer i garderoben på Åråsen dagen etter kvart over åtte, så ser jeg bare to sånne laksko som titter ut av garderoben. Der lå det tre spillere i massasjestolen, i dressen. Og det hører til historien at to av dem av Jan Åge fikk sparken. Du da? Samme dag? Ja, men det var... Den kulturen er på vei vekk, men det var litt trøkk i noen av Lillestrøm-gutta på det. Men lateste, altså...
Det høres kanskje kjedelig ut, men jeg tror at de kravene jeg stiller og gjennom de treningene vi har, at det ikke er plass for late på en måte. At du får ikke anledning til å være late. Har du hatt en stjerne liksom, som du på en måte har køttet litt slekk? Og... Nei, det var jo litt sånn med Tavakoli og Budson når jeg kom, at de syklet når de ville og tøyde når de ville. Og det var nok en omveltning for de med 43% fremmøte. Men du, nå er han ene i elitserien, den andre... Begynner å bli 25, men det er ikke for sent enda for David. En meget klok spiller, men har jo vært opp igjennom året for dårlig trent. Han gikk med ned 7 kilo i fjor i løpet av sesongen, bare med å trene alle treningene. Så jeg vil ikke si late, men altså det var tillatelse til å slakke, da, for å si det sånn. Så pappa Tom, han kan være litt raus. Så jeg kan vel dra frem Kai Risold, kanskje. Som var på Skavlan og han ikke hadde sovet på 3 måneder. Fortell. Nei, han var på Skavlan, for han hadde ikke sovet på 3 måneder. Men, og Kai er jo intelligent, vet du, og sjakk og alt, men han følger ikke med da. Så han fikk vel spørsmål på en sånn quiz en gang på sånn botfest i start etter sesongen, at hva jobber bokhandleren i Kabul med? Nei, det tror jeg er et lurespørsmål, men, men jeg går for bokhandler. Men så fikk han et spørsmål, og tror jeg om... Hvem har skrevet bokhandler i Kabul, om det var Osten Seierstad, Tolkien eller Egne? Det er i hvert fall et lurespørsmål. Jeg går for Egne. Han var fantastisk i garderoben, men han var jo smartlatt. Da. Han var en meget intelligent fotballspiller, men han hadde innstillingen til bror sin, så kunne han var meget inne, kunne spille spiss og stopper. Og jeg hadde jo han i start og Kongsvinger. Mm. Så ikke noe... Hard feelings, Kai, men han er en livsnyter. Det kjenner vi igjen, Mikke. Det vi kan ha nyte når vi må. Poppe en liten Barolo på onsdagen der. Snakker vi. Hvem er han hadde alt av elektriske ting. Han delte leilighet med Peder Vinsnes, og sånn, hadde alt av nyeste high-tech. Da. Men håndklene var gardiner og sånt. Da gjenstår bare den mest underrørende. Jo, nå vet jeg må ta nåværende fantastiske alt mulig mann i Bodø/Glimt, Håvard Zakariassen. Ja. Vi leide inn han fra Bodø/Glimt til Odd i 98 og bøtta inn mål på vinteren. Og... Men han var jo ung da, og flyttet, og jeg kom inn og besøkte han i leiligheten, så manglet det bare én eske med Grandiosa for at du nådde opp til taket. Og steikepanna lå i badekaret, da begynte jeg å lure litt. Han levde hybelivet i Skien. Han er den mest strukturerte, administrative, herlig, morsomme fyren i Bodø/Glimt. Da gjenstår bare mest undervurderte, Tom. Mest undervurderte spillet? Du har trent gjennom tidene. Han var jo god da, men jeg mener faktisk at det er den klokeste spilleren jeg har trent. Mm. Men som fikk en landskamp, men på feil tidspunkt, for han var operert akkurat for Gilmore Skrøn. Jeg sa at du må ikke ta den landskamp, for da får du en. Han fikk under Harade. Ja. Kaptein min i start. Marius. Atle Roar Haaland. Nummer 10? Det er det jeg husker han for. Ja, men han var spiss i Vålinga. Ja. Han ble hodeskadet, sleit med hjernerystelse i mange ettervirkninger. Var hurtig, var min forlenge arm på banen, ekstremt fotballklok, men gikk under radaren liksom for de fleste. Man fikk den ene landskampen, sånn januar-turnering en gang, men da han akkurat operert. Mm. Og jeg, Bård Borgersen fikk jo landskampen, men jeg mener at han hadde fått flere, altså hvis han hadde tatt den landskampen på rett tidspunkt, man tørte ikke å melde forfall. Da hadde han jo ikke trent. Atle Roar Haaland hadde vel tieren i start, selv som midtstopper. Men altså, jeg aldri brydde meg om hvilke nummer folk har. Men hadde jeg fått bestemme, så hadde det vært ingen hårbånd, ingen tatueringer, svarte sko, som Adidas har begynt med igjen nå. Ja. Jonas Bergersen fikk til med skinn, nye Copa Mundial-varianten. Da får du plass i elveren. Og så ville jeg hatt 1-11 på elveren. Ja. Det er enig med egen også. 2-5 i bakgrunnen. Hårbånd hos meg, da er det på benken. Ja, altså, jeg må bare si at jeg har sett noen snaps fra Lyn toppfotball, og jeg gikk forbi A-laget til Lyn trener her, og Felix Boe Tangen, ja. Han har da fast inventar på toppen. Det er en hvit strikk
Og det må jeg bare si at Felix, kutt det ut. Jeg sa jo det til en prøvespiller som kom til oss. Han satt i garderoben. Jeg hadde ikke hils på den gang. Han satt med sånn bøff på huet. Så sa jeg, sånn tar vi ikke her. Men så folk kan le av det. Jeg drar jo det litt humoristisk da. Men jeg mener det litt sånn. Det har, tror Ole Einar Bjørnan slenger geværet sitt bort i hjørnet. Det har litt holdninger til hvordan laget skal se etter. Altså, glem det med hårbånd og sånn. Det litt humor da, men altså, det må være ordentlig. Ja. Skjønner du? Vi har jo også fått et spørsmål som lurer på om du har noen historier om Asbjørn Rikke fra tiden i start. Og bare for å si noe om det. Jeg, som 23 år, jeg har aldri hørt om Asbjørn Rikke, så jeg jo spent på hvem denne Asbjørn Rikke, som du har nevnt tre ganger, er. Vendøl fra Vennesla. Fryktelig dialekt. Sa ikke ett ord på halvannet år utenom hei og ha det. Hadde best utdannelse. Var, hva var han utdannet som? Det var noe økonomigreier og ingeniør. Ja, så jeg husker. Men han hadde best utdannelse. Og klokest. Tok til seg læring. Var aldri dårlig. Var, hadde ikke talent til å være kjempegod. Leverte som klubbspiller hver gang. Startet cirka halvparten av kampen. Matchvinner mot Kongsvinger på Hjemslund i TV-kampet 2004. 2-0-matchen. Hvor på banen? Midtbanespiller, indreløper, arbeidsjern. Han klikket på trening nede i Marvika, der vår Sør Arena er nå. Der var treningsfeltet vårt. Og banket til Bård Borgersen. Og så begynte jeg og alle spillere å klappe. Endelig reaksjon fra Asbjørn Rikke. Og så når Fredrik Strømstad, som har eget TV-program og sånn, hadde vært intervjuet fem ganger da, i løpet av en sesong, så nå må vi liksom ta Asbjørn. Han var ikke så glad i media. Så før start Viking, som vi slo 5-2 med Bredda Hangeland på banen, så ble Asbjørn Rikke stilt 10 spørsmål i programmet til start. Og på de 9 første spørsmålene så svarte han, det er vanskelig å svare spontant. Tomt vett der. Og det 10. spørsmålet var, hva er ditt favorittuttrykk? Så dro han lenge på det, sa han, det er litt vanskelig å svare spontant. Det blir humor av det. Snakk om å gi på seg selv da. Men hvordan skal du... Snakk om å gi av seg selv da. Men hvordan skal du som trener, alvorlig, de som prater mest får mest taletid og blir lyttet til. Hvordan skal du få den innanvendte filosofen til å bruke sine egenskaper til kollektivets beste, altså laget? Hvis du aldri kommer under huden på spillere, på uformelle spillersamtaler, det er en enorm leder-trener-pedagogisk oppgave, så ikke bare de der klovna får taletid, for det finnes kompetanse i den garderoben som ikke vi trenere får tak i, fordi at vi bare har den ene formelle spillersamtalen i året, og da er alle enige med deg. Det er den uformelle spillersamtalen. Så jeg hadde jo en med Marius Jonsen, hvor jeg sa til Erik Soler på benken, for Marius var enormt ambisjonsrik og intelligent og sexy i alle fagene, men han var ikke så god til å si bra, Marius. Og så sa jeg til Erik Soler i en cupkamp mot Holnes, vi ledet 6-0. Så nå skal jeg ta Marius litt, for han gikk fra å være knitt til å være litt sånn, nå er jeg fast på laget. Altså, ikke han var ikke kokke eller noe sånt, men altså, hvordan skal du tilføre allerede god prestasjon i ny næring? Og da sa jeg, nå skal jeg ta han litt, og jeg tok en som faen på siden der da. Folk tror jo det er et idiot som pedagog når du hopper og spretter av forbanna på 6-0. Men da spilte han så dårlig. Altså, jeg tror jeg kjørte den hjem eller noe sånt, men vi tok for at det var en prat da. Helt uforberedt spillersamtale. Og det kommer frem masse ting som irriterte han med meg og omvendt. Så senker jeg meg litt ned. Så sier ikke jeg at det er grunnen til at han skårte 8 mål og ble toppskorer. Fra venstrebekkposisjon? Ja, toppskorer med 8 mål og fikk ingen straffespark. Og fikk sølv i serien. Farlig på corner. Ja, ganske unikt. Mm. Så tror jeg det kan være den lille knappen som utløste da. Men når du gjør sånne ting og det går bra, så blir du geni. Går det dårlig da, så er du idioten. Ikke sant? Ja. Mm. Så dette er jo spennende ting oppi alt tullet da. Mm. Sånn rent praktisk, pedagogisk og hvordan det tilnærmer. Men jeg tror at du er nødt til å sette spillere i situasjoner som det kanskje er ukomfortabel for å finne ut hvem må jeg sparke ræva, hvem må jeg kjæle med, hvem kan du ha med i krigen, hvem må du ha med i andre typer kamper. Den totale kommunikasjonen med spillere dine tror jeg er ekstremt mye viktigere enn den ene formelle spillersamtalen for å rapportere til styreleder. En morsom historie, den største historien i tiden er jo Thomas Rød, gamle Strømskose-spiller som jeg hentet til Odd i 98.
så skrev jeg sånn den gangen D-kursoppgave, den heter UEFA A-lisens nå. Så hadde jeg skrivet om frispilling og indreløperen og alt det der. Så trener vi på kunstgressbanen i Odd da, der hvor gamle klubbhus var, det er jo rivende på grunn av nye stadion. Og det var gammelt filtteppe, vi hadde Grete Weitz innleggsåler liksom. Og 13 minus, og Deila, altså bekkrekka var Alexander Aas, Ronny Deila, Bård Borgersen og Torje Sandsen eller Jan Frode Nordnes. Så det er frispilt tilbake, og fikk det ikke til. Så står jo Rød ut på venstrevingen der da, og klør seg ræva, og så sier han, «Du, Noli, nå har vi kommet til side 83, den jævla oppgaven her, jeg har faen ikke fått ballen enda.» Du blir ikke forbannet da, da. Er det noen, det er en annen, et annet spørsmål som har kommet inn her. Er det noen trenere i Norge du prater mye med og har tiltro til, som du kanskje lærer litt mer av enn andre, eller utveksler ideer eller lignende? Det var mange før, altså. Men jeg pratet mye med Fagemo. Han var jo KA og satt på kontoret mitt i 3 år når jeg trente Odd. Spillestilen ble jo innført av Lars Borgar Våge og meg før det igjen. Den spiller med enda. Han spilte både Porsgrunn og der. Ikke så mye nå, men jeg pratet mye med han. Geir Bakke, Thomas Berntsen, gutta, de har jo vært spillere under meg og hjelpetrenere under meg, snakket mye. Øyvind Eide, som var under meg i Kongsvinger, som trente Stabæk damelag, snakket jeg med daglig, ukentlig. Hvor er han nå? Han trener ingen nå, han jobber med rekruttering og sånne ting akkurat nå. Ja. Skal ha litt sånn, er vel med instruktør på A-lisenskurs i forbundet og sånn. Så det er... Jeg ringer ikke folk jevnlig nå, men altså jeg oppsøker miljøer. Den jeg snakket mest med opp gjennom tida, og i Lillestrøm og før det, er jo Tom Lund. Så hvis du skal på en måte spisse ørene mine, så er jeg vel på han, for å si det sånn. Han er like høyest jævlig. Snakker litt med Mikke og Blakeren da. Litt fotball og litt rør. B-lagsmenn. Bare B-lagsmenn. Nei, men når det er sagt, for å være alvorlig, så kan jeg lære ting av en ung fremadstormende trener i 3A-divisjon, ja. Og jeg vet selv hvordan jeg kom til å være topptrener. Jeg har stått og sett Vålinga Lillestrøm trent. Når du ikke har spilt 50 landskamper, så har jeg gått til hardway på en måte. Så det finnes gode trenere i 2. og 3. divisjon, altså, som nødvendigvis kanskje kunne ha vært god nok i øverste divisjon, men som ikke av noen grunn har relasjonen eller bekjennskapene eller navnet eller hva som helst. Sånn at... For kontakter er viktig også i fotballen. Ja, men jeg har ikke kommet på grunn av kontakter. Altså, jeg er vel verdens dårligste til å bygge nettverk, for jeg er sammen med de som jeg har lyst til å være sammen med, ikke det de lønner seg å være sammen med. Det er derfor du ser deg på Josefine Awards på en tirsdag med hammeren i stolen der. Det er naturlig det. Men jeg er vel sånn at jeg vet selv hvordan jeg kommer fram. Og jeg tar meg veldig tid til folk som er interessert. Hvis jeg kan lære noe fra meg og være til glede for andre, så sitter jeg og tenker på at jeg har noen hemmeligheter. Sånn der A-lisens og pro-lensens oppgaven min er jo rundt i hele Norge, og jeg har faen ikke noen kopier selv engang. Så, ja. Nei, det beviser jo å stille opp her på høyskolen i Oslo Akershus en torsdag tidlig morgen. Det er stort. Det står respekt av det, Mikkel. For en som har kjørt barna sine til å selv drive med svømming klokka 5 om morgenen i mange år, så er vi nå på ettermiddagen. Ja. vi setter i hvert fall utrolig stor pris på at du kom. Takk for en hyggelig og lang, innholdsrik, til tider viktig og god samtale. Lige måned. Mikkis? Ja, vi må bare takke vår gjest, og for at du endelig våkna, Jonas. Det er deilig å være i gang igjen. Klokka ble 11, vi har rukket det vi skulle gjennom. Vi tar faktisk en påskeferie nå, ja. Fordi vi skal til fjells. Og jeg skal til Portugal da. Nyte litt andre herlige deler av livets goder, så vi er tilbake, så det suser igjen når sesongen er i gang, og vi gleder oss sykt. Det er bare å... Gni seg i hendene og dra frem ståpikken som etter hvert nå begynner å nærme seg i takt med været og terminlista som nærmer seg. Så vi høres. Ha det så lenge. Hei.